President, jeg må først si at jeg synes det er fascinerende hvor mye tid regjeringspartiene bruker på Høyre og Venstre og FRP's budsjetter fremfor å snakke om sine egne. Jeg vet ikke om det kamuflerer dårlig tillit til eget budsjett, manglende satsning eller hva det er, men vi får i hvert fall lys på vårt, selv om kanskje beskrivelsen er ganske mangelfull i en del tilfeller. Men nok om det. Det er mange her i dag som har snakket om dyrtiden vi lever i, hvordan det rammer barnefamilier, hvordan høye renteutgifter, høye matpriser og så videre gjør at pengene ikke strekker lenger til. Jeg var bare også nødt til å nevne det, fordi dette preger mye av alle de henvendelsene vi får som politikere og de tiltakene vi prøver å sette inn for å få hjelp på dette. Og det er klart at i en sånn situasjon så må politikken bidra til å lette børen. Og som min partikollega Tage Pettersen allerede har snakket noe om, så prioriterer derfor Høyre lavere skatt på vanlige inntekter. En familie med vanlige inntekter vil kunne få 5000 kroner cirka mindre i skatt i år. Vi øker barnetrygden med over 11000 kroner for alle barn under 6 år, og vi prisjusterer den for alle barn, noe som er markant bedre enn hva regjeringspartiene la opp til i sitt budsjett, men som har blitt litt justert takket være SV. Vi øker også inntektsgrensen for de som får gratis kjernetid i barnehagen, noe som innebærer at 13.500 flere barn faktisk vil få gratis kjernetid i barnehagen. Dette er tiltak som monner, og som gjør at regningene vil kunne bli enklere å betale for mange. Og det blir jo snakket her også om at Høyre prioriterer skattelette til de rike. Jeg var inne på det tidligere i dag. En løgn eller en mangelfull sannhet blir ikke mer sann selv om den gjentas. De store pengene, både i dette budsjettet og i tidligere alternative budsjetter fra Høyre, det handler om å hjelpe folk gjennom en dyrtid. Det handler om å styrke privatøkonomien. Det handler om å sikre landet økt trygghet og økt beredskap. Og det handler om å sørge for at Norge skal ha mer å leve av i fremtiden. Det er der de store pengene går, og det skaper også inntekter og muligheter for oss politikere til å sette i gang gode tiltak for de som trenger det aller mest. President, selv om vi nå også i dette alternative budsjettet har flere tiltak for å hjelpe, så er det behov for enda mer. Og det handler om å forsikre oss om at det ikke går mer utover barn og unge. Det er leit å se på alle de som holdes utenfor fritidsaktiviteter, idrettsaktiviteter og så videre. Og i en mer urolig verden så er kanskje nettopp det å delta i fritidsaktiviteter viktigere enn noen gang. Det er viktig for å skape tilhørighet, for at de skal oppleve mestring og vennskap, og for å hindre at barn og unge faller utenfor. Det bidrar til å binde oss sammen. Vi møtes på tvers av sosiale og økonomisk bakgrunn, etnisitet og andre ulikheter som kanskje skiller oss mer i hverdagen. Dette styrker samholdet, og det bygger tillit. Så derfor har Høyre i vårt alternative statsbudsjett prioritert å øke ordningen med tilskudd til inkludering av barn og unge i fritidsaktiviteter. Og den økte potten til dette, sammen med økt barnetrygd og skattelette, vil bidra til at flere barn og unge kan få delta nettopp i fritidsaktiviteter. Høyre prioriterer også i vårt alternative budsjett penger til Landsrådet for barne- og ungdomsorganisasjonene og deres arbeid med å videreutvikle portalen, som skal gjøre det lettere for organisasjonene å finne lokaler som de kan drive sin virksomhet i. Og dette er også gjort for at nettopp de frivillige skal kunne bruke sin tid på aktivitet fremfor byråkrati og administrasjon, som vi snakket mye om i forrige debatt. Og vi har også prioritert for eksempel penger til Stine Sofies stiftelsens arbeid med støtte til pårørende for de som har vært rammet av vold og overgrep, for å nevne noen små enkelttiltak. Men president, jeg vil gjerne litt tilbake til barnetrygden. For å øke barnetrygden er jo et av de mest målrettede måtene vi kan svare på noen av de økonomiske utfordringene vi står i dag. Og i dag behandler vi også et representantforslag fra Rødt om en opptrappingsplan. Og dette må jeg si er et prisverdig initiativ, for den er utvilsomt en viktig universell ytelse. Men som vi skriver i komiteen i våre merknader, så har vi nettopp fått rapporten fra ekspertgruppen om barn i fattige familier. Og her foreslås det en rekke spennende tiltak, både for å utjevne forskjellene mellom store og små barn, og for å øke satsene.
Men nå er det sånn at denne rapporten er ute på høring, og den har ikke vært til politisk behandling, så derfor så kommer vi ikke til å støtte de endringene i denne omgang, men vi ser fram til å arbeide videre med den. Og president, til slutt så vil jeg varsle at Høyre støtter Rødts forslag om tiltaket rødhette for aleneforeldre.